Assalamu alaikum. Norge har vært et kristent land i ca. 1000 år. Da jeg vokste opp på 1940- og 50-tallet, var 95% av befolkningen medlem av det vi kalte statskirken. Vi hadde en statskirke fra 1537 til 2012. Da vi fikk grunnloven på Eidsvoll i 1814, da ble det slått fast i paragraf 2 at den evangelisk-lutherske religion forbliver statens religion. Og det ble nevnt helt spesielt at jøder, altså de med jødisk tro, samt de som hørte til munkeorden jesuiter, ikke hadde adgang til riket, som det het. Og man så med stor skepsis på alt som var fremmed. I 1843 fikk noen katolikker lov å slå seg ned og danne en menighet. I 1845 ble det tillatt med andre kristne menigheter, som for eksempel metodister. Og i 1851, mener jeg å huske, da fikk jøder adgang til riket, som det het. Altså de med jødisk tro. Men forbudet mot jesuiter, som var en katolsk munkeorden, det forbudet varte helt til 1956. Og jeg kan selv huske diskusjonen om disse skulle få lov å slippe inn i Norge, eller ikke. Altså så sent som i 1956. Som jeg sa nå nettopp, så var Norge altså, vi hadde statskirke, 95% cirka var medlem av statskirken, og vi hadde veldig mye religionsundervisning i skolen. Vi lærte massevis av bibelhistorie, vi lærte salmer, bønner, vi gikk i kirken før jul og ved skoleavslutning, og så videre, og så videre. Vi lærte ingenting om andre religioner enn kristendommen. Så, da jeg var ferdig med det vi den gang kalte folkeskolen, som var 7-årig og som alle måtte gå på, og deretter hadde gått 2 år på en annen skole, realskolen, begynte jeg på det som ble kalt gymnaset. Og da i mitt 10. skoleår, altså, da lærte jeg for første gang om såkalt fremmede religioner. Og det var nettopp det som var titelen på den læreboken vi fikk. Den het ganske enkelt fremmede religioner. Nå hadde jeg vært interessert i såkalte fremmede religioner allerede en stund. I likhet med mange andre, når man kommer i en viss alder, sånn 14-15-årsalderen, så er det for mange ikke nok bare å være, men man begynner mer å spørre seg selv om hvorfor. Det vi kaller eksistensielle spørsmål. Og sånn var det med meg. Som gutt så var jeg interessert i å spille fotball, og så leste jeg masse historie. Men så, fra jeg var omkring 14, da begynte jeg å lese mye. Altså prøvde å forstå mer om religion, ikke bare høre det som ble sagt på skolen og lært oss på skolen, men ville prøve å lære mer. Og jeg oppsøkte forskjellige kristne retninger. Jehovas vitner, adventister, metodister, baptister, og så videre, og katolikker. Og så hadde jeg også lest om noe som het Bahai, som hadde kommet til Norge i mellomkrigstiden, så jeg leste noen bøker om dem. Og så, på den annen fløy, kan du si, så begynte jeg å lese om hinduisme og buddhisme. Jeg fant ikke svar på mine spørsmål når jeg leste om, når jeg oppsøkte de ulike kristne samfunn, fordi et av ankepunktene, eller utfordringene for meg, det var nettopp dette med
treenigheten, altså gudsbegrepet i kristendommen. Og jeg slet med dette med treenigheten, Fader, Sønn, Helligånd. Så, som jeg sa i sted, så leste jeg også om hinduisme og buddhisme, men jeg fant stadig ikke noe svar på det jeg slet med. Så det at i den læreboken vi har, Fremmede religioner, der det en religionsstatistikk. Den viser at kristendommen den ubetinget største religion i verden. Men som en god nummer 2 kommer islam. Og jeg kan enda huske at jeg tenkte, da jeg så antallet muslimer, så tenkte jeg, de kan ikke være så tjukke i huet alle sammen. Og det lyder litt rart kanskje, men det var sånn jeg tenkte. For jeg hadde jo, og vi alle her i Norge tror jeg, vi hadde jo vår spesielle oppfatning om hvordan islam var, eller muhammedanismen, som vi pleide å kalle den religionen. Og vi hadde jo ikke noe spesielt positivt inntrykk av religionen. Men det da jeg altså tenker at, ja, men, altså det hundrevis av millioner av mennesker som tror på dette her. De kan da ikke være så dumme. Og som jeg sa i sted, jeg kan enda huske at det slår meg, de kan ikke være så tjukke alle sammen. Og dermed så tenkte jeg, ja, men da må jeg prøve å finne ut mer. Og akkurat i den fasen, så det at jeg får av en klassekamerat av meg, som var like interessert i dette med religion som jeg selv var. Av ham får jeg adressen til en muhammedansk misjonær. Og jeg bruker nå med vilje ordet muhammedansk, fordi det var det var de begrepene vi brukte den gangen. Det var jo muhammedanisme og muhammedaner og muhammedansk. Og det var kommet en misjonær til Göteborg. Jeg fikk adressen. Kamal Yusuf. Jeg skrev brev til Kamal Yusuf. Dear Mr. Kamal Yusuf. Og hadde masse spørsmål. Yngre mennesker som ser dette her, de vil lure på hva dette her for noe. Kunne ikke bare sende en SMS? Nei, jeg kunne ikke det. Men slikt fantes ikke. Og ikke nok med det. Vi hadde ikke vanlig telefon hjemme. Kamal Yusuf hadde ikke noe telefon der han bodde. Så eneste måten å være i kontakt med hverandre på, det var å skrive brev. Og derfor satt jeg meg ned og skrev Dear Mr. Kamal Yusuf. Og så fikk jeg svar etter en stund på mine spørsmål. Og så fikk jeg da selvfølgelig nye spørsmål. Og skrev igjen. Han svarte, og jeg spurte, og han svarte. Og etter hvert som jeg lærte om denne Muhammed, som vi snakket om, som oppfattet som, ja, profeten. Og jeg lærte etter hvert at det het profeten Muhammed, og at jeg skulle si Allahs fred og velsignelse være med ham, eller sallallahu alaihi wa sallam. Da jeg leste om hans liv, og det faktisk det første og viktigste, tenker jeg, for meg, da jeg leste om hans liv, så tenkte jeg tror på ham. Når han hevdet at han hadde fått åpenbaringer, ja, da tror jeg ham på det. Så man kan si at for meg så var det ikke sånn uten videre bare sånn logikk og logisk tenkning, men jeg ble nærmest rammet av det, at jeg tenkte, ja, det mennesket talte sant. Og det gudsbegrepet som jeg lærte da gjennom denne profeten, det ga jo meg svar på det som jeg hadde slitt med i forbindelse med treenighetsspørsmålet. Og da har du egentlig La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ikke sant? Det tro på en Gud. Du tror at Muhammad hans sendebud. Men så var det en annen viktig ting. I min leting og lesing, min grubling, så kom jeg, og også da jeg kom bort til islam, så kom jeg bort til begrepene, altså Messias kjente jeg jo fra før gjennom jødedom og kristendom, men så var det jo Messias i islam, og Mahdi i islam,
Og så var det jo frelserskikkelse, noe som skulle komme, eller komme tilbake, og så videre, både i hinduisme og buddhisme. Og så tenkte jeg, ja, men det kan da ikke komme 5, 6, 7, 8 forskjellige personer. Ja. Og der er det at jeg fra Kamal Yousef Saib får egentlig svaret på det andre som jeg grublet på. For nettopp i forbindelse med Ahmadiyya-retningen i islam, den gir jo så svaret på det. Gjennom Hazrat Mirza Ghulam Muhammad, fred være med ham, som stod fram som den utlovede Messias og Mahdi. Og dermed så, for meg så falt jo brikkene på plass. Ja, jeg tror La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, og jeg tror på den måten som Hazrat Mirza Ghulam Muhammad, fred være med ham, har lært oss. Når du er ung, så tenker du ikke mye på konsekvenser og problemer. Du tenker bare at yes, dette er riktig. Og sånn tenkte jeg. Og i februar i 1957, altså før jeg var 15 år og 8 måneder, da konverterte jeg. Da fylte jeg ut bayat, og så fikk jeg svar fra den andre kalifen, et svar datert 16. mars det året, at det var godkjent, at min bayat var blitt akseptert. Min venn og en annen kamerat av ham, de hadde konvertert noen få dager før meg. Og den 3. mai i 1957, da danner de den første muslimske menigheten i Norge. 3. mai 1957. Vi visste ikke stort. Vi visste ikke engang hvordan vi skulle be. Dette lyder merkelig. Ja, men altså, hvordan skulle vi lære det? Det fantes jo ikke muslimer i Norge. Det var ikke noe fjernsyn. Vi hadde ikke noe sånt i Norge da. Kamal Yousef, jeg tenker den dag i dag på, jeg undrer meg om hvordan han overlevde, for han hadde jo egentlig ingenting å leve av der i Göteborg. Omsider så greide han å skrape sammen penger og kom til Oslo med buss. Og så viste han oss hvordan vi skulle be. Vi hadde jo lest et hefte hvor det stod på svensk, man folder hendene over brøstet, og så videre, og så videre. Man bugar seg, og så videre, og så videre. Men å virkelig gjøre det i praksis, vi gjorde jo så godt vi kunne, for all del. Men jeg kan enda huske, vi 3, vi står bak Kamal Yousef Saib, vi følger ham i bønnen, og etterpå så ser vi på hverandre, og så sier vi, er det sånn det er? Og det har jeg ofte tenkt på, fordi av og til, ikke bare hos oss, men overalt tenker jeg blant religiøse mennesker. Mange blir sånn, hvis du ikke gjør sånn og sånn og sånn, så er det ikke bra nok, det er ikke riktig, det er ikke korrekt. Altså er du ikke bra nok. Så tenker jeg, vi ante jo ikke, vi visste jo ikke hvordan vi skulle be. Vi ba ikke på en riktig måte. Gjorde det oss til dårlige muslimer? Selvfølgelig gjorde de ikke det. Vi ba så godt vi kunne, ut fra den beste intensjon. Og så, alhamdulillah, så kommer omsider Kamal Yousef Saib og lærer oss hvordan det skulle gjøres. Dessverre så forsvant de 2 andre relativt kort tid etterpå. Men Kamal Yousef kom til Norge i, så vidt jeg husker, slutten av 1958, og var her et par år før han ble overført til København. Yngre, eller nesten alle som hører på meg og ser på meg nå, jeg tror ingen kan forstå hvor vanskelig situasjonen var, hvor lite vi hadde. Altså menigheten, hvordan Kamal Yousef Saib overlevde? Jeg begriper det den dag i dag ikke. Hvordan han fikk nok mat. Han fikk ikke lage mat der hvor han bodde, for eksempel. Og penger hadde han jo praktisk talt ikke. Men nok om det. Han overlevde, og han lever i det øyeblikket jeg snakker nå, så lever han fremdeles, alhamdulillah. Og for meg, som har fulgt da menigheten fra den tid, til vi nå ser flere ting. Jeg ser den enorme sekulariseringen som har funnet sted i samfunnet. Altså hvordan kristendommen har mistet grep om befolkningen.
det var 95% som var medlemmer av statskirken da jeg vokste opp. Nå det cirka, i overkant av 60% som medlemmer av det som kalles den norske kirke, altså som etterfulgte statskirken. Vi vil merke og dette jo i samsvar med profetier av den utlovede Messias. Altså for meg så det sånn at jeg synes jeg hver dag ser at hans åpenbaringer, hans profetier, går i oppfyllelse. Så det det ene, skal vi si, den ene velsignelsen ved å være Ahmadi-muslim. Det andre at vi får lov å oppleve den veksten vi har hatt. Fra at vi ikke hadde noen ting, til vi i 1967 fikk bygget moské i København, Hvidovre i København. Og vi fikk kjøpt et bygg i Oslo, på Frogner i Oslo, som vi fikk inn i som moské i 1980. Og så til vi nå fikk Baitur Nasser på Furuset, et praktfullt bygg som alle som kjører hovedveien mellom Oslo til Trondheim eller til Gardermoen flyplass ser. Og jeg har mange mennesker som har nevnt akkurat den, og så har jeg kunnet fortelle dem om litt om bygget, litt om vår lære. Takk for at du fulgte med. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Takk skal du ha. Jazakumullah.